Hvordan komme i gang med trening? Og hva er trening? All systematisk øving, både fysisk og psykisk, som vedlikeholder eller forbedrer ønskede evner eller ferdigheter, er trening. Oversatt betyr det at alt er trening. Dagens trening for meg er en gåtur. Jeg ble invitert med en kompis. Han har med en kid i en barnevogn. Så da tenkte jeg, da går det sannsynligvis sakte, og det er sannsynligvis kort. Så det er min type tur. Niste, Funlight fruktfest, fotoutstyr. Vi er klare. Ut på tur. Bringer tilbake minner fra da jeg begynte å trene. Jeg begynte med å gå. Så gikk jeg over til litt styrketrening på gutterommet hjemme. Jeg tenkte jo naturlig nok at sit-ups er den beste treningen for å gjøre meg mindre tjukk. Kastet jeg bort masse tid selvfølgelig. Nå vet jeg bedre. Men det var veien inn til trening da, for meg. Det tok lang tid før jeg dro på treningssenter. Det angrer jeg på nå. Da jeg først dro dit, så begynte jeg å lære ting. Det var nok ikke den mest effektive måten å starte å trene på, det jeg gjorde. Man kommer jo naturlig nok raskere til sluttdestinasjonen hvis man begynner å gå i riktig retning med en gang. Det sier seg jo selv. Du må starte der du er. Det er kun da du finner den treningen som er riktig for deg. Samtidig så burde du se frem til dit du har lyst til å komme. Og du bør danne deg et tidsbilde for hvor lang tid det burde ta å komme dit. Sett små delmål for veien dit. Det kan være for eksempel at i mai og juni nå, så skal vi gå tur annenhver dag, minst 30 minutter. Juli og august så skal vi trene styrke hjemme. Tre styrkeøkter i uka hjemme i tillegg til gåturer. Fra september så begynner vi på treningsstudio. Bygge vane, steg for steg. Det funker. Det er safe og det funker. Er det en vanlig misforståelse, vil du vente med å starte på treningssenter, eller vente med å ta kontakt med en personlig trener. Fordi man ønsker å komme i bedre form først. Og det er jo en helt tullerusk tanke. Jeg skjønner den, men det er helt dust allikevel. Hele jobben til en personlig trener går jo ut på å tilpasse trening til ditt nivå, og skape en god opplevelse av trening. Så er det unektelig mye lettere for en PT å starte med et blankt lerret, enn å måtte begynne med å rette opp i masse uvaner og feil som du har tillært deg på egen hånd. Eller lært av han kompisen din som trente en eller annen gang på ungdomsskolen. Eller leste i et ukeblad på hytta. Da har vi kommet frem til startdestinasjon, som er Heggedal kirke. På vei oppover mot Blåfjellhytta, så skal du få 5 håndfaste tips til hvordan du kan komme i gang med trening. Er du klar for tur? Er du klar for tur? Ja, du er alltid klar for tur. Tips nummer 1. Begynn med personlig trener med en gang. Du trenger ikke å trene på forhånd. Hele poenget med jobben vår er å trene de ferskeste av de ferske, og gi dem en god treningsopplevelse. Tips nummer 2. Start der du er. Selv om jeg anbefaler å få profesjonell hjelp med en gang, så betyr ikke det at det er den eneste muligheten du har. Det er greit å trene hjemme i starten. Jeg gjorde det selv da jeg begynte. Time etter time på spinningsykkel, med film på TV-en, 3 puter gaffateipet til setet. Fordi det er ikke så digg å sitte på spinningsetet hvis du veier 140 kilo, som jeg gjorde. Jeg gjorde det. Ja. Husker du ikke det? Tips nummer 3. Motiver deg selv slik du blir motivert. I starten for min del så var det distraksjon. Jeg likte ikke så godt å trene, så jeg satt heller på en film og tenkte på noe annet. Tips nummer 4. Bruk tid på å lære deg om kosthold. Hvis du skal merke effekt av treningen din, så er det essensielt at du spiser bedre. Du må. Hvis du spiser bedre fra dag 1, så er det utrolig mye større sannsynlighet for at du kommer til å fortsette å trene. Fordi du kommer til å merke resultater. Tips nummer 5. Dette er kanskje det viktigste tipset. Og mange kommer ikke til å være enige, men for meg er det avgjørende. Ikke vær avhengig av motivasjon. De som sier at de alltid er motivert til å trene, er enten syke, eller så får de godt betalt for å si det, eller så lyver de. Jeg har lyst til å trene kanskje 10% av gangene jeg trener. Og kanskje er 1 av 10 treningsøkter gode økter. Resten er middels eller dritt. Man skal gjøre det likevel, fordi det skal gjøres. Ferdig med den saken. Hva jeg har lyst til skal ikke definere meg som menneske. Forhåpentligvis sitter du nå og føler en liten gnist av motivasjon for å starte å trene. Den gnisten vil få deg i gang, vane og struktur vil få deg i mål. Det var mine tanker for dagen. Håper det ga deg litt nyansert innsikt til det å starte å trene. Ha en fantastisk dag videre.